lomma. Det sitter lomma. Ja. Jeg må gi den til lomma. Må du det? Ja, du er kjempeflink. Ja. Skal du spise litt mer mat, eller? Var du for synt? Synt. Var du synt? Ja. Henger du fast nå igjen? Ja. Oi. Ja, der røk den av. Denne liten datt. Den er så mye. Og du var på stolen? Ja. Eller henger det sånn. Eller henger det sånn. Nei, det var en bit av stolen som falt av. Ja. Eller jo. Nei, jeg hører ikke til der. Han var på stolen. Hæ? Der? Ja. Men jeg tror det er fra undersiden. Ja. Men mamma kan bare få. Skal vi hive deg i bossa? Eller skal du hive deg i bossa? Jeg vet i bossa. Nå må ikke du være så lat. Har ikke du ryddet huset i dag? Nei. Ja, men jeg synes du kostet i sted, jeg. Kostet? Ja. Pappa støvsugde jo. Støvsugde jo? Ja. Husker dere det? Ja. Dere var jo med og tømte støvsugeren. Tømte støvsugeren? Eller setter på deg. Eller ikke. Å nei! Hva skal du nå, da? Hva har du tenkt å gjøre nå? Lille venn. Fat og gaffel. Og seg. Nå er jeg med seg igjen. Nå var den ferdig. Ja, så har ikke du sett på det? Nei. Var ikke barne-TV gøy, da? Jo. Men du kan bare ikke se det? Nei, jeg skal bare henge meg. Ja, men du må ikke henge fast hele tiden. La miste denne, da. Ja. La miste denne. Ja, fast sånn. Miste denne. Det er ikke lov. Er ikke det lov? Jo. Jeg er litt for sen med å følge etter deg når du reiser deg opp. Og våt. Ja. Æsj. Ikke gjør sånn. Hva gjør du her oppe? Stå litt. Du vil bare stå litt? Au, varmt. På sengen. Ja, det er det sikkert. Ja. Det var litt gaffel. Ja. Ja. Skal du danse nå, da? Jeg skulle blåse igjen. Denne veien. Ja, skal vi ta opp et fat til deg, eller? Ja. Der. Ta fat. Ja, jeg skal hente et fat. Der oppe. Fat. Apekattglass. Apekattglass?
Ikke der? Å nei. Men du skal ha et fat med litt mat på? Blått? Sånn, får du ta mat opp på fatet da. Du bør ikke ta fatet bort her. Ta den. Klart. Oi! Skal jeg hjelpe? Nei, ikke ta det ut da. Skal mamma ta oppe til deg? Eller er det så mye? Litt til? Nei. Nok? Ok. Likte det. Nei, det skal du ikke. Målstang. Det er det min som vil gjøre. Kom inn. Hvor? Ikke din. Jeg vil ha. Vil du også ha en sånn tallerken, Philip? Vil du ha sånn? Skal jeg finne en sånn tallerken til deg også? Du kan ha? Oi! Hva du skal? Nei, Philip. Her. Ingenting av